Savner dere. Savner dere veldig. Mye. Venner. Brødre, det er her dere skulle vært. Dere skulle vært her, amigos. Dere og meg. Ingen andre. Bare oss. Som før dritten stengte oss ned. Venner, brødre, AirPods i øra, musikk i sjela, salighet i kroppen, glede, lykke. Med dere er jeg i himmelen. De fine formene, kurvene, de ultimate kurvene. Det er kunst. Jeg bryr meg ikke. Men jeg ser ut. Snakker. Går. Dere dømmer meg ikke. Plager meg ikke. Holder meg ikke nede. Helt ærlig. Karantene gjør meg ingenting. Seriøst. Absolutt ingenting. Og hva er forskjellen? Ikke en shit. Alle lever som meg nå. Alle lever som jeg har levd hver dag siden jeg ble født. Idiotene kommer ikke til å forandre seg. Idiotene har glemt alt når dette er over. Men drit i det. Det jeg savner. Dere. Jeg teller med hver dag, hver time, hvert minutt. Med null stress. Vi ses snart. Hot chili, smoky barbecue, Caesar beef, enkel big tasty bacon. Dobbel big tasty bacon. Cheeseburger. Dobbel cheeseburger. Tasty cheese. Cheeseburger combo. McRoyal. McRoyal double. McDouble. Big Mac. Big Mac combo. Enkel big tasty chicken. Grilled chicken sandwich, buttermilk grilled chicken sandwich. Quarter pound of cheese. Double quarter pound of cheese. Quarter pound of cheese deluxe. Crispy chicken McWrap. Grilled chicken McWrap. Fire chicken McNuggets. Six chicken McNuggets. Eight chicken McNuggets. 10 chicken McNuggets. Filet og fish. Snack wrap. Sausage burrito. Chicken wings. Chicken strips. Hash brown. Buttermilk crispy tenders. Egg McMuffin. Bacon, egg og cheese biscuit. Sausage McMuffin. Sausage McMuffin med egg. Sausage biscuit. Sausage biscuit med egg. Bacon, egg og cheese McGriddles. Sausage McGriddles. Sausage, egg og cheese McGriddles. Hot cakes. Hot cakes og sausage. McSunday. Stor McSunday.
McFlurry. McFlurry med strø. McFlurry med Oreo. Hot Fudge Sunday. Baked Apple Pie. Chocolate Chip Cookie. Strawberry Sunday. Hot Caramel Sunday. Vanilla Shake. Strawberry Shake. Chocolate Shake. Iced Tea. Sweet Tea.